Hei og velkommen til Nordnett. Mitt navn er Roger Berntsen. I dag har vi besøk av Mr. Øystein Kalleklev, som er CEO i Avance Gas. De er aktuelle med Q3-tall. Det skal dagens sesjon handle i stor grad om. Før vi går i gang med spørsmål og svarrunden, så vil jeg bare minne dere alle på at denne sesjonen ikke skal anses å være investeringsråd. Vårt mål er utelukkende å bli bedre kjent med det aktuelle selskapet Avance Gas i dette tilfellet. Ja, Øystein, skal vi bare hoppe rett i det? Ja. Du har nettopp levert Q3-tall for Avance Gas. Markedet reagerte litt negativt, men det er viktig å sette det i sammenheng. Det er vel få selskaper som har prestert bedre på Oslo Børs i år, tror jeg, i hvert fall den siste tida, enn Avance Gas. Ja, jeg fikk en melding fra en investor her nå til, rett før vi gikk på nå. Han syntes det var litt negativt med 7% ned, men så påpekte jeg at han var vel opp 172% hittil i år. og jeg er ikke helt sikker på om du tar med utbytten en gang da. Så ja da, nei, altså det er selvsagt forventningen har vært høye, så vi innfrir ikke helt i dag. Det handler jo også litt om en del regnskapseffekter. Jeg driver jo dette selskapet Flex LNG også. Der har vi jo noe som heter US GAAP, som er amerikanske regnskapsstandard, som egentlig er litt enklere. I Avance har vi IFRS, og der er det noen sånne prinsipper som handler om at når du skal ta inntekter på frakt, så kan du kun ta inntekter på frakt når du har last ombord. Altså en reise består jo av to legger da. Det er jo at når du losser lasten, typisk da i Kina eller Asia, så må du posisjonere båten til USA. Og det er i dag med trafikken i Panama, så tar det godt over en måned. Du går gjennom Suez typisk, og så henter du en last, og så tar du den lasten, og da er det, må du variere om du går gjennom Panama, eller om du går via Suez, eller Cape of Good Hope tilbake, og da tar typisk en reise fort 90 dager. Så et kvartal bukker du. Så selvsagt, når markedet da i Q3, så var det litt sånn en effekt at vi rapporterte vår Q2-tall, august 30. August 31 så hadde vi det høyeste hoppet i Baltic 1-indeksen noensinne. Det gikk over 20% på en dag, og så gikk det på den største, kallet sånn bullrunnen noensinne på 7 tradingdager, hvor Baltic 1-indeksen gikk fra 98,5 august 31 til 151,5 8. september, så 7 trading days. Så du hadde en sånn markedet eksploderte, men nå, da vi er i september, da bukker vi laster ut til oktober, som skal ta last i slutten av oktober, og som er da med last ombord, typisk i november, og så losser du kanskje i slutten av november, desember. Så det er en sånn timing-effekt. En effekt kommer ut av at hvordan du bukker båtene. En effekt kommer av at regnskapsreglene tilsier at du kun får rene frakt når du får last ombord. Og så i tillegg så har vi hedget eller sikret litt av vår spot-eksponering med såkalt fraktderivater eller FFA. Og da er det sånn en daglig avregning. Hva er indeksen mot hva du har sikret på? I Q3 sikret vi to båter på 50,000. I Q4 har vi sikret to båter på 55,000. Og da får du den effekten i dag mens du bukker lasten senere. Så Kalle, vår foretrukne måte å regne dette på, disse tall er jo fra lossing til lossing, eller discharge to discharge, som jeg viser hele rundreisen. På regnskapet så er det fra last til lossing. Disse tallene går opp over tid, men det er tidseffekter. Altså over lengre perioder så går de i null, men når man beveger seg så mye som jeg opplevde i Q3, så kan det skape litt sånn store effekter og litt sånn støy i regnskapet. Men på såkalt lossing til lossing basis leverte vi 55,300 i tredje kvartal. Det var nok litt svakere enn vi hadde guidet in the high 50s. Sånn teknisk sett så er 55,300 in the high 50s, men vi hadde nok forventet mer at det var 57, 58, 59. Men så må vi ta en del sånn fraktderivattap i september, hvor vi ikke får kalle tilsvarende effekt før inn i fjerde kvartal. Så derfor så guider vi mye sterkere fjerde kvartal enn tredje kvartal. Hittil i år har vi tjent 102 millioner dollar på bunnlinja ved utgangen av tredje kvartal, så forventer vi kanskje at dette tallet blir rundt 150 millioner dollar når vi gjør opp året, for vi guider jo at den såkalt snittraten da går fra de 55,300 i tredje kvartal til 70,000-75,000 dollar i fjerde kvartal, og så kan du spørre hvorfor er det ikke høyere når du ser på de spotratene vi ser i dag, men vi har jo en litt TC-dekning fortsatt,
Så spot-inntjeningen vår forventer vi til å være rundt 90 000–100 000 dollar dagen i fjerde kvartal. Og så er det litt fratrekk for de båtene, de to båtene vi har sikret på 55 000 for fjerde kvartal. Så alt, summa summarum, så er det nok litt støy med regnskapene akkurat i dag. Vi tjener kun 30 millioner dollar i kvartalet, som er nok litt svakere enn forventet, men så kommer vi til å tjene betydelig mer i fjerde kvartal. Når vi booker reiser nå i USA, så booker vi stort sett i vinduet fra julaften til nyttårsaften. Så det vil si at vi henter lasten i slutten av året, og så reiser vi inn, godt inn i første kvartal neste år, så vi sikrer sånn sett frakt på gode nivåer inn i neste år. Sånn sett så ser utsikten også bra ut for Q1. Så det er litt viktig å være klar over nå, om når reisene blir såpass lange, så får timing-effekten litt mer å si. Nettopp, så det betyr at det forteller litt om dynamikken i industrien. Det er mange faktorer som kan endre premissene på kort sikt. Mm. Det er det ene. En annen ting, altså dette her med El Niño, eller hva heter det, El Niña, eller disse her med væreffektene. Altså, ja. Hvor mye spiller de inn her i? Du snakket om Panama-kanalen, eller? Ja, altså, det er jo El Niño i år nå, etter det har vært 3 år på rad med La Niña, som er faktisk veldig spesielt. Jeg tror bare det har skjedd 2 ganger før i historien. Så El Niño, altså, det har jo da medført mindre regn i Panama, så hvorfor skal det spille noen stor rolle? Og det har med skipskanalen, Panama. Den er lokalisert rett ved USA, som er desidert verdens største LPG-eksportør. Tar du en båt fra Kina via Panama begge veier til USA, så tar det rundt 60 dager. Når du skal gå via Suez, så går det 90 dager. Så du øker seilingslengden med rundt 50%. Og grunnen til at man har hatt dette utfordringen i Panama er at dette er et land hvor det er veldig mye nedbør normalt sett. Men i år har det vært mye mindre. Sist vi hadde liksom en så sterk El Niño var i 2014-15-16. Da hadde vi faktisk 2 sesonger på rad med El Niño, som er litt spesielt. Men det som skjedde var i sommeren 2016, da åpnet den nye Panama-kanalen. Så nå er det 3, kall det låser. Det er en normal for små båter. Det er såkalt Panamax 16, og så er det Neo-Panamax. Det er båter opp til rundt 50 meter i vidde fra 32,5. Og når du kommer til Panama-kanalen, se, det høres ut som en kanal, du bare går gjennom en kanal, men det er egentlig en heis. Så du kommer inn til kanalen, så går du gjennom 3 sluser og blir løftet opp til over havnivå, hvor du kommer til en innsjø som heter Gatun-innsjøen. Og så går du gjennom den, og så blir du heist ned igjen til fra Stillehavet til Atlanterhavet, eller motsatt vei. Men det betyr at når du går i denne reisen her, så går jo mye av ferskvannet i denne innsjøen ut i havet, og det er ca. 200 millioner liter vann som forsvinner på hver passering, og det er like mye som 500 000 folk i Panama bruker per dag. Det er vel bare rundt 3,5 millioner folk i Panama. Så når du har da i snitt historisk hatt rundt 40 passeringer gjennom Panama-kanalen, så bruker du enormt mye vann, og dette er jo ferskvannkilden til Panama. Så de har måttet innføre da først begrensninger på hvor dype båtene kan være. Og så nå har de innført ganske strenge restriksjoner på hvor mange passeringer du kan ha per dag, som har gått fra en peak på rundt 40, som er nå nede på 24 for november, som skal ned til 18 i februar. Så det er ikke sånn at dette problemet blir over med en gang. Det er bare 2 måneder igjen av regnsesongen, så nå prøver man å bygge opp vannet, men man bruker mye vann på disse passeringene, så vi forventer jo å ha en situasjon i Panama i lang tid fremover her, hvor det vil være restriksjoner på passeringer, og de båtene som blir da priset ut av kanalen er primært VLGC-er, altså store LPG-skip. Containerskipene vil få forrang, de kan betale mer for å passere, de har en mer verdifull last. LNG-båtene blir prioritert foran VLGC, for en LNG-last har også vært mer. Og det betyr at VLGC-ene må seile lengre distanser. I juli så var det 10 båter som gikk fra Asia til USA, via Suez eller Cape. I dag er det 50. Så det betyr at seilingsdistansen er trukket ut, og det er også en forklaring til at du får mer timing-effekter i regnskapene. Nettopp, interessant. Det var jo, da fikk vi jo litt ekstra, hva skal vi si, det handler vel om, ikke biologi, men naturfenomen og hvilken innvirkning det har på utrolig mye. På handelsen så er det enorm påvirkning. Jeg har lyst til å snakke litt om styrken deres i markedet. Altså, hvor stor og sterk er dere som, altså, har det noe fortrinn? Det er det ene. Kanskje, kanskje ikke. Men
Men gitt det, uansett, hva er hovedfokuset for å holde posisjonen? Kanskje bli enda større? Er det noen plan om det? Ja, altså, i motsetning til Flex, hvor vi bare begynte å bygge en helt ny flåte, så har vi heller i Avance gått gjennom det som jeg vil kalle mer en flåtefornyelse. Vi har begynt med litt eldre skip, og så har vi nå prosess hvor vi fornyer flåten ganske raskt. Så i 2021 så solgte vi to båter, så solgte vi en båt i fjor. Nå har vi mistet en telling her snart. Ja. Jeg solgte tre båter. Så har vi annonsert salget i juli fra Iris Glory. Det var en båt som vi kjøpte i selskapet i 2010 for 70 millioner dollar. Nå har vi tredet den i snart 14 år. Selgte den for 60 millioner dollar. Den båten tar nå sin siste, han holder på å losse på sin siste last, reiser på et toårs certeparti med indisk befrakter. Skal vi kjøre den en gang i spotmarkedet for en reise, før vi leverer den over til nye eiere, sannsynligvis på nyåret neste år. Så der genererer vi en profit når vi booker den båten på salg på 22 millioner dollar. Da har vi bare en gammel båt igjen, som er søsterbåten Venus Glory, som er en litt bedre båt. Den dokket vi nå i september. Den har sin siste reise på to års etterparti, så den også kommer vi til tredje spot inntil vi kommer til selgeren. Så da har vi blitt kvitt våre 2008-9 båter. Da har vi igjen 8 båter fra 2015, så er ekobåter som bruker mindre fuel, og 6 av de er skrøbber. De i skrøbber, de kjører vi i spotmarkedet. De to med uten skrøbber har vi på TC. Så har vi en ny generasjon båter, 6 dual fuel VLGC-er. Disse er jo mer som en LNG-båt, for her kan du spise av lasten. Riktig. Du kan ta større last, og så kan du spise deler av lasten som drivstoff, og det er mye billigere enn en lovsvavel-fuel. Og så i sommer så gjorde vi en flåtefornyelse til. Det var at vi gikk ut og bestilte 4 LPG-ammoniabåter, som er såkalt mid-size gas carriers. Så vi bestilte 4 av disse på en, jeg synes det var en veldig attraktiv pris, hvor vi da bruker den profiten vi får for å selge de gamle båtene til å resirkulere den kapitalen inn i 4 moderne båter som kan trede både LPG, ammonia, og så blir levert i perioden 25-26. Så det er en sånn dynamikk vi gjør for å hele tiden fornye flåten, og så har vi samtidig veldig gode salgspriser nå for andrehåndstonnasje. Du, hvordan fungerer det egentlig det der? Altså, er det verftene som kommer og sier at nå har vi masse ledig, vil du bestille en båt nå, eller er det skipseier som initierer? Det er litt begge deler. Vi har jo jevnlig kontakt med alle de store verftene, bare for å høre hva som skjer, teknologi, slotter, etc. Og så har vi jo selvsagt dialog med meglerapparatet, som også har kanskje dialog med verftet. Og så drar vi jo gjerne på tur selv og sjekker og er på bakken der for å høre med dem. Og så er det jo liksom å forhandle seg frem til ulike avtaler og se om det er noe som passer og om det er en pris som er fornuftig. Vi har jo som sagt disse nye båtene våre, VLGC-ene, dual fuel VLGC-ene, der tok vi levering av 2 i fjor, 2 i år, og så har vi 2 som har blitt sikkert å bli levert neste år. De bestilte vi på 80 millioner dollar. Nå begynner folk å bestille tilsvarende båter på rundt liksom 120 millioner dollar for levering i 26-27. Så der har jo prisen på de båtene har jo eksplodert. På samme måte som vi har sett i LNG for eksempel. Så vi føler vi har bestilt båter på rett tidspunkt, og de MGC-ene vi har bestilt nå, de er vi sikre på at det er in the money. Men altså, er det alle disse segmentene innen shipping, er levetiden på disse båtene lik, eller hva er det som representerer en gammel båt, eller en ny båt, eller en... Nei, det varierer jo litt sånn på tanke, er det generelt en kortere levetid. Ok. Og vi bruker eksempelet LNG og tank da, sant? For der har du veldig stor forskjell. Sånn typisk tank 20 år, kanskje noen som treder over, LNG 40. Hvorfor har to båter så forskjellig levetid? Det handler om et par ting. På olje så har du det som heter på norsk specific gravity, det vil si at vekten per kubikk er mye høyere av lasten. Så det vil si at når du har en båt som har en last, en viss størrelse, så hvis det veier mer, så vil det jo dermed være mer kallet påvirkning på stålet i båten. Sant? Det vil ha en større belastning da. Sånn, så hvis du ser for eksempel på vann, det har en specific gravity på 1. Ketchup har jo over 1. Og så har du olje cirka på 0,8-0,85.
Hvis du tar LNG, som er, naturgass som er komprimert 600 ganger, så har det fortsatt en såkalt specific gravity på 0,45 til 0,5. Så vil vi si at en last veier mye mindre. En LNG-last på en båt er kanskje 85 000 tonn. En Suez Max, som er en tilsvarende stor båt, så er jo vektene kanskje 160 000 dødvekt. Så det er en begrensning. Oljen er et levende organisme som spiser stålet, så det er så, på norsk korrosiv, altså, så det spiser, så du må hele tiden gjøre korrodere. Så du må hele tiden erstatte stålet, som er en faktor. Og så siste, kan jeg bare skyte inn der, kan du få dårlig stål også? Ja, ja, så klart kan du få det. Det har vært et problem, et større problem tidligere, hvor det var kallet falsk stål, altså hvor man satt på en label som ikke var korrekt, så man kunne dermed få store problemer. Så det har også vært et problem. Den siste effekten på tank som er spesielt viktig, er jo at hvis du har en tankbåt som brekker på grunn av slitasje, og du får oljesøl, så er det enorme konsekvenser av det. Du skulle tro det samme var på en, for eksempel en LNG-båt. Nei, hvis en LNG-båt har gått ned, det har ikke skjedd, da ville lasten blitt varmet opp, og stort sett alt ville ha, eller alt ville ha bare gått over til damp. Eller, så det er jo grunnen til at det er forskjellig levetid på forskjellige skip. LNG, LPG er jo litt imellom disse tingene her, mellom tank og LNG. Og der er typisk levealder 25 år, men du har båter som seiler langt over det. Og så viser grafen vår i dag, så det er en stor andel, rundt 15% av flåten som er over 20 år allerede i dag. Vet du hva, jeg har lyst til å snakke litt om kultur og shipping generelt. Altså, hva slags type menneske er det som trives best i shipping-segmentet? For da vil jeg anta at du må jo håndtere store svingninger, vil jeg anta. Du må være kanskje god til å bygge relasjoner, opprettholde relasjoner. Hvordan er kulturen hos dere? Ja, det var et godt spørsmål. Nei, altså, shipping er jo et ekstremt internasjonalt industri. Og mot alle forutsetninger, på mange måter i forhold til politikk og sånn som det, så har vi klart å bygge opp et veldig bra shippingkluster her i Norge. Og avhengig av hva statistikk du ser på, så er Norge den fjerde største flåten i verden, eller femte største, sant? Så, og det handler jo med historikk, at man har hatt et shippingkluster i Norge i lang periode. Og det er jo ekstremt viktig å ivareta, for det er jo ikke bare liksom redere, men rederne skaper jo behov for meglere, forsikring, advokater, bank, finansiering, klasseselskaper, teknologileverandører, etc. Så det er jo en dimensjon. En annen ting er jo at hvis du skal liksom holde på med shipping, så er det en veldig personlig forretning. Vi har ikke erstattet folk med ChatGPT, foreløpig i hvert fall. Så jeg vil si at du må jo være mye på reise, treffe kundene, bygge relasjoner, både mot litt avhengig av segmentet. På LNG er det jo mer et mer sånn fokus på å ha en kundefokus direkte. I for eksempel LPG er det jo mer lastene drevet av et meglerapparat som er veldig likvid på laster, så gjør at du må også ha en god relasjon med de ulike meglerne som får oppdrag. Og så er det jo sånn at finansiering er jo globalt. For Avance finansierer vi jo noe finansiering her i Nord-Europa, da, stort sett skandinaviske og nord-europeiske banker. Men så finansierer vi en del av flåten i Asia, både Japan og Kina. Så da må man ha relasjoner til de, og man kan ikke bare gjøre alt det på Teams. Og så er det jo selvsagt avhengig av segment. Altså, for Avance er det jo et primært et spot-orientert rederi. I tredje kvartal så hadde vi vel ca. 2/3 spot og 1/3 TC. Så kommer vi til å øke spot-eksponeringen vår fremover. Det har jo vært en del bekymringer rundt 23 i forhold til sterk flåtevekst. Og så har jo den sterke flåteveksten blitt utlignet av Panama-kaoset. Og heldigvis så vil Panama-kaoset fortsette en stund fremover, så gjør at vi kan få liksom glattet ut den flåtevekstsituasjonen. Men det betyr jo at vi har jo inntjening som svinger veldig mye. Man må jo være forberedt på at det kommer nedturer. Det tror jeg de fleste som i shipping vet. Men så må man også være forberedt på at når markedet kommer, så må man være til stede og tjene penger. For hvis man er i markedet bare i dårlige tider i shipping, da lever man ikke lenge. Men egentlig så er det sånn, det er en god skole å gå
For den yngre garde blant investorer, det er jo være altså i shipping, for der skjer det så mye. Det er håndfaste ting. Mm. Det er cashflow. Ja. Det er utbytte. Så ja, du har jo mange av disse effektene. Du vet hva? Vi har vært gjennom masse spennende, masse interessant. Jeg tror vi setter strek for denne gangen, Øystein. Og så får vi høre hvordan det gikk i fjerde kvartal når vi kom over nyåret. Ja. Ja. Supert det. Ja. Takk skal du ha. Yes. Ha det bra.